tips til å få kjærest. Ja. Ja, vær deg selv. Det funker ikke så bra. Ja, da må du bare være deg selv enda mer. Ok. Ja, fordi det var en dam som jeg var gift med. Jeg kjøpte en jakke til ham, til henne. Ja, til henne, ja. Ja, og 1000 kroner sin jakke. Etterpå gifte hun seg med meg da.